Avaldsnes hadde satt seg fore å hevne 0-5-tapet i serieåpningen mot Rosenborg, da de tok imot Lillestrøm på søndag. Etter 22 minutter spill fikk i midlertid det unge himmelaget en pekepinn på hvor tøft det skulle bli, da Signe Holt Andersen sette inn 1-0 for gjestene. 1-0 ble jo pauseresultatet, til tross for at Lillestrøm hadde flere muligheter til å øke ledelsen. For første gang, Hallgeir Broen, så kan folk se toppseriefotball på Avaldsnes fra bak målet. Det går fort å sette opp tribunene nå til dags. Ja, det går fort det. Det er gjort på 2 timer. Ja, fortell om disse 2 tribunene dere har fått bak det vestre målet. Ja, det er leigde.no Fjellkårstad som har anskaffet sånne tribuner som de nå skal ha som en del av sin utleieaktivitet. Så kjører de bare på plass som en tilhenger omtrent? Går på hjul, så det er bare å rygge dem på plass, og så er det gjort på 2 timer å rygge dem da. Men hvorfor har dere stresset og fått opp dette her? Dere skal jo få her i nord på et senere tidspunkt. Jeg må vel bryte sammen og tilstå at det kommer nok til å ta litt lengre tid enn det jeg hadde håpet på, for vi må avklare med naboer, med kommunen og kanskje få litt sånn vann og avløp og kloakk og sånt. Så tenkte jeg å prøve ut der nå og se om det faller i smak, så får vi litt erfaringer med det og sånt. Men disse 2 tribunene her har jeg hørt skal plasseres på Torgallmenningen i Bergen 17. mai. Er det bare et lite stønt dette da, eller? Ja, vi får se. Vi får en liten oppsummering nå etter kampen i dag, så kanskje vi spør leide.no fint om vi får lov å leie dem et par kamper til. Rundt 300 tilskuere på kampen i dag. Er det de nye tribunene som er en for det, eller? Det vet jeg ikke. Vi har jo prøvd å få litt fokus på det. Nytt lag, ny hovedtrener, så det regner med at det drar litt også, da. Her sitter det 2 FKH-damespillere, men dere har jo fortid i Avaldsnes begge to. Hvordan er det å sitte bak målet for første gang å se kamperne? Nei, det er jo bra at de har fått litt flere tribuner, så det kommer litt flere folk å kikke på kamperne. Så ser du jo alt herfra. Grunnen til at dere er her, spillefri helga for dere? Ja, ingen kamper da. Er dere optimistiske i forhold til hvordan det har gått i treningskamperne og sånn? Jeg synes det har kommet seg mer og mer utover kamperne. Vi har jo hatt en god del kamper nå, som har jo sitt stadig fremgang. Så det er kjekt å se. Dere skal spille himmelkampene deres på graset på Sakkestad. Blir det like greit det som her på Skeie for eksempel? Ja, det må vi jo se. God grassmatte det også, så det blir bra det. Og topp 5 som en snakker om hele tiden, det blir ingen problem. Nei, vi må være optimister. Tror det går greit. Her kom kanutapølsene. Rikende heit, Helene. Ja, nå er det altså klart her. Fantastisk, lukter så godt. Er det ditt grep dette, at en skal ha kanutta på Skeie på kampene? Ja, jeg har kjempet veldig mye for å få kanutta-pølser. Kamp og kanutta på Skeie, så fikk jeg gjennomslaget. Jeg ble veldig fornøyd. Du, jeg fant nesten ikke parkeringsplasser i dag. Er det du som sørger for at det kommer mer folk på kampene? Nei, jeg tenker at det er en kombinasjon av mye. Jeg. Altså, vi har jo Dan Riese som hovedtrener. Det er mye som skjer i klubben, det er mye presse. Men vi har gjort noen grep for å få folk på kamp. Og du ser oss som lykkes, foreløpig i hvert fall. Så jeg er strålende fornøyd. Hva er det du tar for pølsene da? Jeg har ikke fått det med meg engang. Det går i ett. Ja. Morten Ram, teamet bak serien Fan av Riise er på plass, selvsagt under første seriekamp hjemme. Det er første gang du er her oppe. Hva inntrykk har du av klubben og anlegget her i det hele tatt? Nei, at det er en fotballlag i toppserien her ute. Det er jo godt jobbet bare det. Fotballekspertisen tipper jo at Avaldsnes kommer til å kjempe med ryggen mot veggen og kjempe for å holde seg i divisjonen. Har det noe å si for serien deres, eller er det bare kult det hvis det blir litt tap og litt, ja? Jeg tror det mest optimale, det er bare seire. Det er det gøyeste, at ting går bra. Jeg vet ikke om du har fått med deg at Jon Arne Riise har jo på en måte blitt skjermet fra mediene denne uka. Klubben mener at det har blitt litt mye. Ja. Jeg går ut på at det går ikke utover dere. Nei, han har ikke blitt skjermet fra oss, så da er det et fett for oss om han ikke får si noe til VG eller DB. Eller. Etter noen hektiske opptaksdager, har du godfølelsen at dette blir bra TV? Det som er bra med det er jo at det er litt eksotisk å være her ute og lage en sånn serie i Oslo med det miljøet som er der, så har man liksom, man har sett det litt før. Så det har kommet til et sånt, mer sånn lokalsamfunn, litt mer mikroklimatisk internpolitikk i styre og stell. Så det er alltid litt bedre, så det er litt mer sånn heimebanefølelse her enn det er på Oslo, LSK og Østlandsområdet. Er du i ferd med å bli Avaldsnes-fan, eller holder du deg strengt nøytrale? Jeg håper helt selvfølgelig på Avaldsnes. Jeg gleder meg til det, og det er lenge siden jeg har sett fotballkamp på naturgress. Og det er jo rart at ikke flere har gressbane når de klarer å få det langt ut her på
Visnes eller noe heter ut på Odden her. Og du smakte kanutta-pølsene som vi skryter av? Ja, jeg har smakt to kanutter med karamellisert løk og ketchup, tur og hele pakka. Nei, det er på ting jeg er på stell, som en toppserieklubb bør ha. Avaldsnes hang brukbart med jernomgang på Skeie i går, men når det er snaut 10 minutter igjen av kampen, får gjestene straffe for denne forseelsen. Malin Brenn lever ikke opp til etternavnet sitt og dreper siste rest av spenning i kampen. Etter 2-0-tapet møter vi likevel en relativt positive Avaldsnes-trener. Ja, det er aldri gøy å ta fotballkamper, men forskjellen fra forrige helg og nå er mil i forskjell, både på innsats som lagt ned, hvordan vi spilte, positiviteten og energien som var lagt ned. Og vi er med i kampen mot et av de beste lagene i ligaen helt frem til 80 minutter, hvor de får en straffe. Så jeg har en veldig god følelse, litt rart å si det siden vi tappte, men når vi er der vi er, og jeg vet hvordan troppen er og hvor ung den er, så er ikke de lagene her vi skal slå, som på papiret. Så det er veldig fornøyd med hvordan vi løser oppgaven. Karina, du er vel gjerne ikke i topphumør etter å ha tapt 2-0 for Lillestrøm, men Jon Arne er ganske sånn oppe og går. Han synes dette var et stort fremskritt siden serieåpningen. Ja, det er vel det når du får sitte litt på avstand, men akkurat nå så er det jo, ja, det er ikke noen god følelse, du er jo irritert. Men når du får analysert kampen og sitter litt på det, så er det kanskje ikke så gale. Men hvordan ser du på fortsettelsen her nå? Det er selvsagt ingen som venter at dere skal komme i den øverste puljo i sluttspillet, men kan det bli en traurig sesong, eller snur dere det allerede mot Arna Bjørnar, tror du? Ja, altså Arna Bjørnar er jo mer det laget vi skal slå, men det oppsettet er jo helt tragisk, så det er jo 18 treningskamper, og så begynner du på null igjen, uansett. Ja, så du er ikke tilhenger av dette? Nei. Hanna Dahl, du kjemper deg tilbake. Du klarte å starte i dag til tross for denne her strekkskaden din. Men hvordan var det å tape 2-0 for Lillestrøm likevel? Nei, det er jo kjipt å tape, men samtidig så synes jeg vi gjør en OK gjennomkjøring. Jeg føler jeg sitter mer defensivt, og så får vi håpe at vi kan ta tak i ballen og spille litt og prøve å score litt mål, for det er jo det som gjelder i fotball. Karina Søvik kritiserer dette serieoppsettet, så ikke gjør toppserien spesielt spennende. Dere kan tape de 18 første seriekampene uten konsekvenser, og kaller det tragisk. Er du like harde som det? Nei, eller for oss er det jo bra sånn sett. Nå får vi tid til å spille oss inn og bli kjent med hverandre, både med Riise og som lag egentlig. Så for oss er det jo egentlig greit sånn sett, men selvfølgelig, du vil jo ha noe å spille om. Er det neste helg på mange måter sesongen begynner for dere? For å møte dere Arna Bjørnar, et lag dere kan slå? Ja, selvfølgelig. Vi vil jo vinne fotballkamper, men som sagt så kan du jo spille 18 runder før det virkelig gjelder. Så vi tar kamp for kamp. Hvordan har du opplevd den siste uka, hvor det har vært fokus rundt Jon Arne Riise, som har blitt skjermet fra media? Hvordan har du opplevd det som kaptein? Nei, jeg tror det ble litt misforståelse akkurat på det. Han er vant med å ha mye media rundt seg, og for toppserien og for kvinnefotballen så er det viktig at han står ut og at vi får den oppmerksomheten vi vil ha. Men som sagt så er det ikke vits å ta 3 intervjuer hver dag, så du skal jo på en måte få trent å ha fokus på de tingene som er viktige. Nå er det du som tar deg av det i stedet for. Ja, det var det. Marion Mannes Haugland, i dag fikk du debuten din fra start i toppserien. Hvordan var det? Jo, det var kjekt. Det var selvfølgelig masse nerver, men det er jo selvfølgelig kjekt å få tilliten fra start. Du ble skiftet et stykke ut i andre omgang, men før det, hvordan følte du at det gikk? Vi hadde jo ikke så mye ball, men jeg følte det ble bedre i andre omgang. Men det å spille mot spillere som gjerne har 100 A-kamper mer enn deg, hvordan er det? Det er jo kjekt å spille med og mot kjente profiler, ja. Det må gi en voldsom inspirasjon videre dette her. Ja, det gjør det absolutt. Så nå satser du på å starte neste gang, eller blir det verre når Sille og de andre er tilbake? Nei, det er jo det en jobber opp mot i treningshverdagen. Så ja, det er jo målet hver kamp.